Hallo kjære godt folk, jeg har akkurat kommet hjem fra gullstuden. Det er lørdag nå, jeg skal legge meg ned i min kjære seng. Våkne opp til Oddkamp, da dette en Odd-vlogg i morgen. Og der var jeg våken siden. Nå må jeg ta meg litt tid, våkne opp, spise frokost, chille, harre fett. Og så skal jeg på Oddkamp, og det håper jeg du også skal, for da kan vi se hverandre der. Ja, da kan vi se hverandre der. Nå begynner det å nærme seg kamp, folkens. Jeg har vært på trening, derfor også håret. Sånn, vet du, nå er vi mer ready. Men da er det nøyaktig 50 minutter i kamp. Men jeg kommer ikke til å kjøre med bil, selv om at jeg har billappet. Jeg har også bil. Men, altså, sist gang jeg kjørte dit med bil, åh, Gud. Jeg tror vi sto på den parkeringsplassen kanskje en time, ja, før vi rikket på bilen 1 centimeter. Så nei, jeg tar min kjære moppe, fiser av gårde og kjører på. Åh, på bilen vi blir våt. Når jeg dusjer, så ser jeg egentlig litt ut som en våt katt. Det ser ut som jeg drukner i vannet, liksom. Ferdig in the shower, da må jeg bare finne klær og gjøre litt... Nei, jeg gidder ikke gjøre noe på rett opp. Han bor på med en kaps eller noe, det er det som funker. Da har alle klærne, sånn, de skal vi ta på oss nå. Så om 3, 2... Nei, men hvem er denne kjekkassen? Nei, jeg tenker meg som et par sukker også, jeg. Nå er det ikke så alt for lenge til kickoff. Vi skal da spille mot ingen andre enn Start. La ut en promo tidligere, det gikk ganske greit, ass. Det var mange som likte. Så har vi jo moppa her, da. Den, du kan ikke si noe annet enn at den er veldig charmerende. Se på, liksom bare, selve lakken, den er blå, den er vakker. Nå er det noen som stirrer veldig rart på meg, men det går fint. Greia er at jeg har på meg kinnhandskene. Nå skal vi fly av gårde. Jeg skal prøve å filme litt via hjelmen. Kan være litt vanskelig, men vi prøver. Så da er det bare, hopp! Åh, der sitter jeg på nå. Den er så god å sitte på. Det er så varmt og... Nei, varmt er ikke, ikke det hele tatt. Og jeg liker å kjøre på denne måten her, så da skal vi kjøre sånn... Ok, det var safe. Sånn her, vet du, også kan du egentlig være litt grov også. Du kan liksom bare kjøre på med det her, hvis jeg eventuelt får til det. Du kan kjøre på sånn nå, vet du. Det er planen min i dag. Ok, beklager for litt sånn skurrete view nå. Jeg blir svimlet og ser på det selv, men jeg blir for å prøve. Sånn! Åh, gromlyd! Let's fly! De som ser på her nå, de må tenke, hva er det den idioten driver med? Han har kamera foran trinn sitt. Blant annet du der. Oi, det er batten, ja. Det er nydelig. Åh, der var vi oppe nå. Ok, greit, da fly. Åh, der var vi nede igjen nå. Jeg kan si at jeg melder et 3-0-resultat til Odd, faktisk. 3-0. Så fet er jeg. Jeg har to billetter. Jeg har to billetter i en person. En liten kjapp shoutout til de gutta her. Legender. Kjør da! Åh, kjør da! Bye, have a great time! Åh, jeg vet det! Nei, vi skal gå. Sånn, ja. Der dømmer Sten straffespå! Straffe! Straffe! Straffe er levert! Dyre! Du! Nei, for... Espen Rund kommer til innlegg mot Nordkølle! Og der er det en ull! Nordkølle er jævlig Nordkølle! Han er helt ensom. Jeg kjører vel aldri, nå skal du brøle deg, for den går inn. On the way down, screamer! Er det deg, du? It's not much, but it's better than... Finne popcorn, sånn. Slipper du vin her oppe på lyn? Nei. Bare å leke med graviditeten. Hvorfor sier jeg graviditeten? Mot Selig! Seligsen skoier! Det blir bare i form! Det må bli i form! I form! Dag Eilig Fagenbo! Oi, han lurte meg jo! Ja da!
Jeg kan si at jeg melder et 3-0 resultat til Odd faktisk. 3-0.